Tusen takk, og tusen takk for at jeg ble invitert hit i dag til så mange flinke fagfolk som jobber med de mest unike, og jeg vil nesten si viktigste ungene og de voksne som vi har i landet her. Så jeg stolt av å få lov å komme hit til dere. Det som jeg skal gjøre de neste 20 minuttene er jo å si litt om mine perspektiver, men jeg kan jo ikke unngå også å si litt om hva jeg tenker fremover, som er viktig for den gruppa som dere er satt til å betjene, rett og slett. Utgangspunktet er opplæringslova. Opplæringslova er ganske vidunderlig. Og formålsparagrafen, hvor mange er det som har lest den? Mange ganger. Ja, det er kjempefint. Og for de som ikke tok opp hånda, les den i pausen. Formålsparagrafen, paragraf 1 til opplæringslova, det tror jeg er den vakreste lovtekst, og jeg tuller ikke, den vakreste lovtekst som er skrevet. Og den handler om hva vi ønsker at ungene og de voksne som får opplæring skal sitte igjen med. Og det må dere bare lese. Det handler om, nå tar jeg fra lovteksten, om at vi skal lære om demokrati, vi skal lære om menneskerettigheter, vi skal lære om menneskeverd, vi skal lære om samarbeid, om religionsfrihet, om toleranse. Vi skal gjøre det til gangs mennesker. Det er mange store, flotte ord som opplæringslovas formålsparagraf sier at vi skal lære ungene våre. Og så er jo spørsmålet om vi greier det, og om vi er for smale i vår tilnærming til hva læring er i forhold til formålsparagrafen når det gjelder mennesker for eksempel med nedsatt funksjonsevne. Og det er det jeg skal kanskje prikke litt i dag. Menneskeverd, som er det første store begrepet som opplæringslova nevner, er jo et pussig begrep på mange måter. Vanskelig å få tak i. Hva er det for noe? Lære unger om menneskeverd, eller lære unger å forstå hva menneskeverd er. Det er egentlig det det handler om. Hva er menneskeverd? Og jeg, som det ble sagt innledningsvis her, er heldig. Jeg får lov å bevege meg på mange plan i samfunnet. Den ene dagen kan jeg kanskje være oppe og snakke med noen som sitter øverst ved bordet og bestemmer og beslutter ting i samfunnet, og så går jeg kanskje rett ned i fengsel etterpå, og så møter jeg en der som har sittet der kanskje i mange år. Og jeg må få lov å si det at jeg lærer mer om menneskeverd i de møtene hvor jeg er i fengselen. Og få lov å innlede med en liten historie om definisjonen av menneskeverd for meg, og jeg tror også for veldig, veldig mange andre, for å sette dette i et perspektiv menneskeverd, som er altså opplæringslovas aller, aller viktigste begrep. Det er det vi skal lære ungene til. Jeg bruker selvfølgelig ikke navnet hans. Dette er en reell person, en kar jeg har kjent siden han var 15 år. Nå er han 34. Han ble satt inn i fengsel første gangen, så 15-åring. Han vokste opp med to rusmisbrukere som foreldre. Foreldrene ble tatt fra barnet sitt av han når han var ett år. Og før han var 7, så hadde han vært i 7 fosterhjem. Og han greide seg på skolen frem til han var ca. 12, og etter det så har han vært ute av skolen og ute av samfunnet. Dette er en del år siden, men han ble benevnt, jeg leste alle papirene fra gammelt av, som versting i klassen. Man bruker ikke ord som versting lenger, jeg vet det, men for 20 år siden så gjorde man faktisk det. Det er en lang historie, vi har vært venner i mange år. Han kom til meg som 15-åring, en drømmeklient. Han kommer, inndrømmer alt han har gjort, tar straffen sin og kommer ut og gjør gærne ting igjen. Så han er liksom stadig på besøk hos meg da. Jeg har strafferett som hobby. Så var det dette med menneskeverd. Det var nå rett før jeg skulle bli byråd. Så ringte han, og da satt han inne. Jeg kaller han Ola, han heter ikke det, men jeg kaller han Ola. Da satt han inne i fengsel, og han hadde hatt noen pedagoger, som han sier, som hadde jobbet med han i fengselet, og de var klin gærne. Han ringte meg og var så sint på disse pedagogene. For de skulle ha han til å spille musical. Ja, den bruker jeg litt hans ord. Han er fra Østfold. Og han kan ikke synge sånn. Jeg kan ikke synge. Det skulle være på engelsk. Og de driver og lærer meg toner. Jeg har aldri hørt om sånne toner og noter og sånt. Jeg vil ikke lære om det.
Og så skal andre folk fra Halden, det var nede i Halden fengsel, komme inn og se på oss som vi er noen apekatter. Dette må du få dem til å slutte med. Dette må være mot menneskerettighetene og menneskeverd og alt. Han hadde hørt at jeg var opptatt av det. Så sa jeg, det kan jeg ikke gjøre noe med. Hvis disse pedagogene mener du kan denne jobben, så må du bare prøve. Og så var han sin slang på røret. Det er en lang historie kort. Rett før jul så ringte meg igjen. Og så sa han, jeg har fått to VIP-billetter. Har lyst til å komme på premiere. Og så kom jeg på premiere. Og så kom jeg til dette med definisjon av menneskeverd. Disse pedagogene, spesialpedagogene, hadde gjort en kjempejobb. Jeg satt på premiere og satt altså, med munnen åpen fra det startet til det slutta. Jeg har kjent fyren i så mange år, aldri sett han egentlig har fått til noe som helst. Her sang han 5 sanger på engelsk. Han sang med en fantastisk stemme. Han traff hver tone, og jeg, vet du hva, engelsken min er så der. Hans var helt perfekt. Og det var en samhandling på scenen med 7-8 stykker. Dans! Fyren er over 2 meter høy, masse muskler, skinhead, haugevis av tatueringer. Det var så bra. Og når det var slutt, så løp jeg rundt teppet, jeg var jo VIP-gjest, og folk sto og klappet. Også de som hadde kommet fra Halden, de var helt sjokkert over hva han fikk til, og ikke bare han, de 7 andre også. Så løp jeg bak teppet, og der står han, og jeg klapper på ryggen hans, og han står og griner. Han står og han griner ikke bare, han står og rister denne svære mannen. Jeg har ikke sett han grine noen gang, egentlig. Og han har hatt den oppveksten som jeg fortalte dere om. Han står og griner, og jeg er litt tregg. Så jeg sier til han, Ola, du må ikke grine. Se ut bak det teppet her. Folk står og klapper. Folk er helt i sjokk over hva du har fått til. Engelsk, toner, dans. Jeg er helt sjokkert over hva du har fått til. Du må ikke grine. Du må slutte å grine, sier jeg. Og så så han på meg, og så sa han, Geir, jeg griner ikke fordi jeg er lei meg. Jeg griner fordi jeg ikke kan huske at noen har klappet for meg noen gang. Ikke sant? Ingen har klappet for meg noen gang. Og det er klart, når jeg kjørte hjemover, så tenkte jeg jo akkurat på det. Ikke sant? Ikke engang foreldrene hans greide å gi han anerkjennelse og respekt for den personen han var. Og samfunnet har nok prøvd gjennom foster, altså 7 forskjellige fosterhjem, barnevernet har vært inne, skolen har vært inne. Vi vil ha mislykkes. Vi har ikke greid å vise han den anerkjennelsen og respekt som han har trengt opp igjennom for å kunne fungere før han fikk den gode hjelpen han fikk da, åpenbart i fengselet av de spesialpedagogene som jobber der. Anerkjennelse og respekt, det er det som ligger i begrepet menneskeverd, sånn som jeg ser det, og det er det vi skal lære ungene. Og for å lære ungene hva anerkjennelse og respekt er, så må vi vise dem det. Og når det gjelder mennesker med nedsatt funksjonsevne, så må jeg få lov å si, og være litt tydelig nå, jeg var, som det ble sagt, byråd for næring og eierskap. Det er nesten helt riktig, fordi at jeg fikk spørsmål om å være byråd for næring og eierskap, og da sa jeg til Raymond at jeg skal si ja til å være byråd hvis du også legger på mangfold. Så jeg får ansvaret for næring, eierskap og mangfold, for det vil jeg. Og så fikk jeg en ordnet til det. For det er nemlig én gruppe som dette samfunnet ikke har greid å vise nødvendig respekt og anerkjennelse historisk sett og i dag, det er mennesker med nedsatt funksjonsevne. Vi må bli flinkere. 80 000 mennesker står utenfor arbeidslivet. 80 000 mennesker med nedsatt funksjonsevne som ønsker å arbeide står utenfor arbeidslivet. Det er Norges Handikapforbund som har det tallet. 80 000 mennesker! Mange får ikke det tilbudet de skal ha på skolene. Og de trenger et fagmiljø, de trenger et kompetansemiljø som står sterkt og som ivaretar deres faglige interesser ut i de lokale skolene. Det er kjempeviktig. Og at Statped og PP-tjenesten samarbeider er helt avgjørende for å få til et bedre læringsmiljø for mennesker med nedsatt funksjonsevne eller annen type hjelp for spesialundervisning. Det som også opplæringsloven paragraf 1 sier, er jo at vi skal lage gangs mennesker. Og den sier at vi mennesker er selvfølgelig forskjellige, og at det er, det må vi ta inn over oss som samfunn, at vi ikke kan ha ett løp eller en smal gang som alle skal gjennom. Og det høres veldig selvfølgelig ut, at vi er forskjellige, og at vi ikke skal gjennom en smal gang, et smalt læringsløp. Med ett definert utgangspunkt.
Men jeg må jo si, for meg, og jeg gjentar, jeg tror jeg er treigere enn de fleste, jeg brukte 6 år, jeg tror til og med 7 år, på å forstå dette selv, når jeg ble pappa til et barn med spesielle behov, og åpenbart også spesielle behov når det gjaldt opplæring. Når hun ble født, så var jeg som foreldre flest selvfølgelig utrolig glad. Det var mitt første barn, og jeg husker jeg, moren var født med keisersnitt, så moren lå i narkose, så det var for meg en kjempeglede, fordi da fikk jeg barnet først i hendene, vet du, og fikk all oppmerksomheten fra jordmødre og sånn. Av alle de ungene jeg har fått, så var det bare første gang jeg opplevde det, og ikke opplevde det siden, så det var en fantastisk opplevelse. Og det ble umiddelbart knyttet sterke bånd. Og jeg husker jeg tenkte når jeg så den lille nurket der, at ja, hun skal bli som meg, vet du. Vi skal gå tur, vi skal drive idrett, svømming, jeg er glad. Ja, kanskje hun kan bli jurist? Ja, nei. Jeg husker jeg tenkte alt vi skulle gjøre sammen. Hadde i grunn livet planlagt for henne etter en halv time. Etter 2 år så viste det seg at hun hadde en psykisk utviklingshemming og en funksjonshemming som gjorde at hennes liv ville bli noe annerledes. Jeg husker legene sa det at hun må antagelig sitte i rullestol. Og hun blir psykisk utviklingshemmet. Vi vet ikke hvor mye. Og jeg husker at verden falt som litt sammen. Sitte i rullestol, psykisk utviklingshemmet. Hva slags liv skal dette bli? Hva slags, skal hun få seg noen kjæreste? Kommer hun til å få seg en utdannelse? Kommer hun til å få seg en jobb? Ja, hva slags liv kommer dette til å bli, husker jeg tenkte. Og jeg sørget veldig over at det livet greide jeg ikke helt å se. Skulle bli bra. Det er fælt å si det høyt, men jeg sørget over det. Og når hun ble 7, så husker jeg vi fikk beskjeden om at hun hadde en dødelig sykdom, slik at hun skulle dø. Og livet ville ikke bli langt en gang. Og jeg husker jeg kom hjem fra Ullevål. Jeg hadde fått den beskjeden, og jeg satt på asfalten og tenkte, liksom, livet hennes er jo over. Hun er nå 7 år, og på et eller annet tidspunkt skal hun dø. Hun kommer ikke til å bli voksen. Er det noen mening i det hele tatt i dette livet? Og er det noen mening i å være pappa i det hele tatt? Og jeg så liksom ingen retning i det hele tatt for min egen datter. Og det tok 7 år, altså, det er ikke noen sånn oppvåkning i dette her, men så skjedde det. Så fikk meg til å bli litt klokere, og det var jo selvfølgelig henne. Hun kom susende rundt husveggen, hadde rullestolen sin, elektrisk rullestolen, hadde fått en 3, 4, eller bare 5 søsken, jeg husker ikke. Men hun hadde i hvert fall 3 av dem på fanget. Og den minste var, jeg har ikke noen fra barnevernet her, det er jo ikke det, men 1 år, og satt litt dårlig igjen, som var muskelsyk, sin armkrok. Og så veltet det, og på gresset heldigvis. Og den ene hadde en vannslange, og det var Rebecca, altså min eldste datter, og den hadde hun satt ned i halsen på toåringen. Og de rullet rundt, og de lekte, og de koset seg, de klemte hverandre, og de hadde tidenes stund til og med den ettåringen på gressplenen der. Og der satt jeg og grein og tenkte, hvordan skal livet hennes bli? Og da husker jeg sa til meg selv, sånn som jeg av og til sier til en del politikere i dag, for en superidiot jeg er. Jeg sier ikke at andre er superidioter, men jeg sier alltid at en superidiot jeg er som tror det at fordi ikke livet mitt, eller livet hennes, blir som mitt, så blir det ikke bra. Livskvalitet handler selvfølgelig ikke om en objektiv størrelse. Livskvalitet er subjektivt. Det er noen forskere som mener at livskvalitet er objektivt, til og med mennesker med Downs-syndrom sier at har ikke en objektivt samme livskvalitet som andre. Det er galt. Det vet dere. Livskvalitet er subjektivt, og i opplæring, og i mål, og i planverk for mennesker med nedsatt funksjonshemming eller psykisk utviklingshemming, så må man ha det med seg. At livskvalitet kan være så langt mer enn å bli jurist, bevare meg vel. Jeg tror nesten det er en svekkelse for livskvaliteten. For Rebecca var jo relasjonene, kjærligheten til søskene sine, tryggheten. Hun hadde begynt på skolen, hadde begynt å lære tegn til tale, hadde begynt å lære rolltalk, hadde fått sin første kjæreste, hadde kommet inn i et fagmiljø som hun virkelig utviklet seg. Hun tenkte ikke på om hun skulle bli 18 år, eller 17 år, eller 15 år. Hun tenkte på hva skal jeg gjøre i morgen? Hva skal jeg lære? Hvordan kan jeg bli en bedre utgave av meg selv? Hvordan kan jeg utvikle meg? Og når jeg skjønte dette som foreldre, og så hennes utvikling basert på hennes forutsetninger,
hennes liv, hennes ønsker, så ble jo også dette mye enklere og bedre å være pappa, fordi jeg så jo at hun var lykkelig, selv om ikke hun ble som mine forventninger til seg. Og det må samfunnet også forstå. At selv om mange av de menneskene som dere jobber med ikke nødvendigvis passer inn i dette A4-løpet, så er det minst like viktige, minst like lykkelige, og deres menneskeverd er minst like stort som alle andres. En gruppe som jeg er veldig opptatt av, for de snakker om kompetanse her, det er selvfølgelig gruppen mennesker med nedsatt funksjonsevne, men så har du en gruppe til. En litt nyere gruppe som vi har glemt og som vi har forsømt, og som jeg vil passe på at dere husker på. Mennesker med nedsatt funksjonsevne av innvandrerbakgrunn er en gruppe som i dag ikke får den oppmerksomheten som de fortjener. Det er en veldig interessant doktorgradsarbeid som har skjedd oppe på Beitostølen helsesportsenter, som viser at 60% av barna på habiliteringen på Ullevål universitetssykehus, 60% av de barna er barn med innvandrerbakgrunn. Men bare 5% av de 60 går videre og tar imot et gratis tilbud fra det offentlige, som vil bedre deres liv når det gjelder mulighet for fysisk habilitering. Det er seg bruk av rullestol, tekniske hjelpemidler, alt dette man trenger for å kunne fungere i samfunnet. Bare 5%. Og det handler ikke om at foreldrene er dårlige. Doktorgradsavhandlingen viser veldig tydelig, og les den, at vi ikke har evnen til å sy sammen et tilbud som passer de familiene og de barna. Og så er synet også på mennesker med nedsatt funksjonsevne i enkelte religioner annerledes enn det som er mainstream nå i Oslo og Norge. Slik at kompetanse, mangfoldskompetanse i opplæring er en mangelvare. Nå er det ikke en doktorgradsavhandling i opplæringen, men jeg vil anta at man finner det samme svaret. Og hvis vi sitter og ser her nå rundt oss, så er det jo ikke et speilbilde av befolkningen på utsiden av veggen her som vi representerer. Så mangfoldskompetanse, kompetanse på mennesker med nedsatt funksjonsevne, er sannsynligvis også opplæring en mangelvære, ikke bare i helse. Og det må vi ta på alvor. Og det må vi ta på alvor for at Statped og PP-tjenesten skal ha, hva skal vi si, førerhatten og førertrøya på når det gjelder fremtidens undervisning. Det som jeg tenker, og det som er min erfaring gjennom både faglig sett, som politiker, men også som pårørende og pappa, er helt overbevist om, det er at hvis mennesker med nedsatt funksjonsevne ikke også i fremtiden skal være en sånn salderingspost som man har vært opp igjennom i historien, så trengs tunge fagmiljøer. Man skal ha undervisning der det er mulig, ut i lokale skolene selvfølgelig, ut der menneskene bor, det er jo helt åpenbart. Men man må ha tunge fagmiljøer der det skjer forskning, der det skjer utvikling, og der man har fagmiljøer som kan kompetanseheve skolene og lærestedene. Det må man ha. All erfaring tilsier at hvis man legger ned kompetansemiljøer, så forvitrer kompetanse. Her i Oslo kommune, som er en svær kommune med veldig, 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 veldig mange flinke fagfolk, hvis man tar vekk Statped, tar vekk de tunge fagmiljøene, så opplever ikke foreldrene ute i skolen i dag at det er flust med fagfolk rundt mennesker med nedsatt funksjonsevne, barna. Man opplever ikke det. Man opplever det motsatte, at det er mange assistenter, ufaglærte og så videre, som håndterer disse viktige barna. Så skal man komme videre med opplæring, så må man sørge for at fagmiljøene består. Det kan man bare se og ta erfaring fra helsemiljøene, der man tar ned fagmiljøer og legger dette inn i større enheter, så forsvinner og publiseres faget. Og her, som vi har sett, hvor det er både tegn til tale, hvor det er mennesker som er blinde, døvblinde,
For det er mennesker med veldig mange forskjellige og spesielle behov, så må man ikke publisere et fagmiljø. Man må ha et fagmiljø som står på for disse menneskene, som står på for faget, står på for forskning, og som er kontaktpunktet mellom PPT og mellom Statped og mellom skolen og elevene. Det er i hvert fall min holdning, og til noen forskere sier noe annet, så står jeg på den. Lykke til med dagen, og lykke til med det å skape gjengs og gode mennesker av alle elevene i den norske skolen. Takk.